på P3. Det var The Dandy Warhols med Bohemian Like You. Og du hører på Radioresepsjonen fortsatt her på P3. Tore og Bjørte er klare for kunstpost, og det er jaggu jeg også. Kom igjen, kjør, Vignett! Ja, det er først etter neste låt at det hele starter, men... Du er så ivrig! Ja, du er ivrig, ja, ivrig og glad. Ja, du er det. Ja, men det er jo aldri vært noen avvik fra den regelen om når kunstposten går av stabelen, så det er rart at det skulle skje akkurat i dag. Så jeg vinket jingle og alt. Ja, flaut hvis det hadde vært kamera her i studio. Vinke jingle. Det betyr altså at jeg gjør en armbevegelse, og Tore ser på meg, og i det armbevegelsen brått tar slutt, så skal Tore da dra i gang, som vi sier, dra i gang. Jingle, sånn det heter. Da drar vi i gang en spak på mixen. Spak! Spak, den er lei. Spak. Du kan lære faktisk ganske mye om radio ved å høre på dette programmet. Faktisk. Du sa, Tore, vi skal ikke snakke så lenge. Nei. Nei, vi skal høre en låt til, og så blir det kunstpost. Og nå skal jeg altså vinke i gang den neste låta. Er dere klare? Ja. Yep. Følg med. Dette er P3. Abstrakt. Abstrakt. Det er opp til deg å tolke. Skulptur. Hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Kunstpost. I Radioresepsjonen. Og da var vi i gang med kunstposten. Vel, hjertelig velkommen hit til kunstposten. Mitt navn er Tore Sagen, jeg jobber her. Og vi skal få møte to unge karer som har laget kunst for 15. gang i sitt liv. Mm. Og det er du, Bjørte, som skal begynne med et kunstverk. Først, hva heter det, og hvorfor har du laget det? Jeg har laget... Kan jeg si aller først hva det handler om? Nei, sier Hans-Willem Steinfeld. Du må svare på spørsmålet. Filen heter RR Bjarte Kunst, belgisk Toto, kunst. Kunstverket heter Belgisk Toto. Det er et slags... Det er fjertekunst. Nei, det er ikke nødvendigvis, men det er mer en slags... Det er kulturkunst. Det er to kulturer... Kulturkunst, det er det rareste jeg har hørt. Ja, det er jo klart. Fjertekulturkunst. Ja, men det er to kulturer som jeg føler som kolliderer, eller kanskje de faktisk smelter sammen. Fjertekunst, takk for det. Det er europeisk kultur og amerikansk kultur. Amerikansk fjert, europeisk fjert. Jeg må få be om å få snakke ferdig og fortelle om... Du kan be om det, men du får det ikke. Nei, jeg får det ikke, nei. Det er altså europeisk og amerikansk. Alt det har du sagt. Jeg har sagt det. Ok, vær så god, mine damer og herrer. Belgisk Toto. Kroner. Det som det ikke er tvil om er at det på mange sikkert vil fremstå som utrolig provoserende. Ja. Og det er jo noen ganger, jeg har ikke skjønt hvorfor, men går for å være et veldig bra kriterium innen kunst. Hva er det du prøver å si? Nei, jeg prøver å si at europeisk og amerikansk kultur kan smelte fint sammen. Hva er det som er europeisk med det? Det er det belgiske. Ok, den belgiske delen. Det skal sies for helt nye lyttere at vi tidligere i dette programmet har omtalt fjerting, promping, som belgiske sengevarmere. Da vil senga, nok ting løsne litt mer. Ja, sant. Jeg tror kanskje folk trengte den, for folk hører ikke på radiosjonen hver dag, selv om du tror det. Åh, jeg hadde trodde folk hørte på det hver dag. Steinar, vi går over til deg. Hva pokker er det du har smeltet sammen? Altså, jeg har prøvd å lage noe fiffig. Jeg har prøvd å lage noe smart, men jeg har ikke helt fått det til. Det innrømmer jeg. Men allikevel så mener jeg at kunstverket, for noen vil være provoserende, andre vil applaudere det, og bli veldig glad av å høre det. Det er et av de lengste kunstverkene noen gang har presentert her i Radioresepsjonen. Ja, Jesus, det er jo kjempelangt. Ja, Jesus er kjempelangt, jeg er enig i det. Jesus. Men det heter, filenavnet heter RR Kunst Steinar Min Drøm, og kunstverket heter Min Drøm, og det handler om at jeg ikke liker Paradise Hotel. La oss høre på det. Ja. Når jeg er drita på byen og sjekker damer, da er jeg med tiss. Jeg kommer nok til å ha sex på Paradise Hotel, rett og slett, for jeg er bygd for det. Det er en drøm som går i oppfyllelse, da, for å si det sånn. Damer, masse alkohol, fest, moro. Jeg kan være utspekulert, og det er noe jeg kommer til å bruke i det spillet her. Alle har sin taktikk. Jeg har taktikk. Andre har taktikk. Jeg håper de andre har en taktikk. Jeg håper at det er noen kjekke gutter her, da. Jeg kan være litt rett på. Fleste gutter er jo det. Romper, det er noe jeg har en sykdom for å si det sånn. Jeg har fylt litt på her. Jeg har 600 gram i hver pup. Og jeg kunne tenkt meg enda større. Det er min greie. That's it. Ja.
Herregud, det helt vildt! Det grunnen til at det heter Paradise Hotel. Det ikke uten grunn, for å si sånn. Å leve her på Paradise Hotel, det er faktisk noe man har drømt om før man har blitt født. Det var altså min drøm av Steinar Sagen, ja. Og det er jo... Du skal jo... ha ganske svær kork for å ha plass til et så svært kunstverk, altså. Ja, det er helt sikkert, det er helt morsomt observert av deg, din humorkonge. Ja. Men det var, jeg må bare si... Jeg er programleder, og jeg tror folk trenger ikke å si noe mer her. Nei. Altså, det er vers... Altså, du ser på janteloven på en annen måte enn det Bjarte gjør igjen. Ja. Og det er jo en morsom observasjon, det er to helt forskjellige kunstnere. Jeg er eneste... Altså, jeg prøvde å lage det fiffi som jeg sa, prøvde å gjøre det smart, men egentlig så begynner det bare ut til at jeg har lyst til å drepe alle som er på plass. Det skjønner jeg. Bortsett fra Triana, som jeg synes gjør en kjempejobb. Ja, hun dritfin da. Jeg, derfor sier jeg at vinneren er denne gangen. Det vanskelig, Tore. Ja, vanskelig, men det blir dessverre Bjarte. Jeg sier dessverre, fordi du hadde et bra kunstverk, men det ble kanskje litt for langt. Så neste gang skal jeg bare lage fjert. Nei, du maler med litt mindre. Du malte med for stor pensel, rett og slett. Ja, du malte med for stor pensel, men det var veldig stor. Det var ikke subtilt nok. Ikke bli sint nok. Jeg er kjempeglad, jeg. Jeg er veldig provoserende. Dette er Radioresepsjonen.